Ok, da fortsatte vi med simultan og marginale fordelinger. Sist gang så introduserte vi simultane sannsynligheter. Og det som er hovedtema da, det er at vi nå har to variabler som har en sannsynlighetsfordeling. For tidligere så var det sånn at vi hadde en variabel, og da var verden på en måte endimensjonal, kan vi si. Men nå har vi to variabler, x og y, som inntrer samtidig. Og et eksempel på det, altså simultan betyr samtidig, og vi skrev også at over det ordet her kan vi gjerne skrive samtidige og marginale fordelinger. Så simultan betyr samtidig. Og et eksempel på det er vi så på leveringstid og i forbindelse med logistikk. I en by er det to firma som leverer samme produkt. Og X, det er hvilke firma som velges. Og der ser du at måten vi definerer variabler på, altså vi assosierer tallet 1 med firma 1 og tallet 2 med firma 2. Og på den måten så kan vi navngi firma bare ved tall. Slik at navn på firma kan vi også bruke på stokastisk variabel. Og her er leveringstid i antall dager 0, 1 eller 2. Og den har en sannsynlighetsfordeling som vist i den tabellen her. Og da kan vi begynne å regne på en del sannsynligheter. Og det vi da gjorde forrige gang, det er da at den her, for eksempel, si noe om når x lik 1 og y lik 0. Så dette her kan vi gjerne skrive her nå, som en klamme over her hvis dere vil, at dette er en og-sannsynlighet. Simultane sannsynligheter er og-sannsynligheter. Og det her blir ofte mye å skrive da, hvis vi skal skrive ut dette til enhver tid. Derfor så har vi kommet på en litt kort notasjon, der vi sier at den første variabelen, er lyd nå? Hører dere med? Er lyd? Den første variabelen. Ok, nå er det lyd. Nei? Jo, da er det lyd. Takk skal du ha. Den første variabelen, den sier noe om hvilket firma vi snakker om. Altså den første er dedikert til X, mens den andre variabelen er dedikert til Y. Slik at dette er kort notasjon, men det vi egentlig mener er den tingen der. Så 1, 0, så mener vi egentlig den og-sannsynligheten her, men det er så mye skrevet at det gidder vi ikke gjøre hver gang. Og 1, 1, det betyr dette. Og 1, 2 betyr det her. Legg merke til en ting da, at det står 1 på første på alle sammen. Det betyr at disse røde sannsynlighetene her, det er kun sannsynlighetsfordelingen assosiert med hvilket firma? Stemmer, firma 1. Slik at disse her, det er, hvis vi skal velge, eller hvis vi skal tolke den sannsynligheten her, la oss si denne sannsynligheten som er 0,3. Hvordan vil dere tolke sannsynligheten 1,2? Ja, det var helt rett, så jeg kan repetere det som ble sagt der. Det er at
sannsynligheten for 1, 2, det er sannsynligheten for at x lik 1 og y lik 2. Og hvis vi da bare går og ser hva definisjonene av x og y er, så betyr det at p av 1, 2, det er sannsynligheten for at firma 1 velges av kundene, og at det firmaet har en leveringstid på 2 dager. Så det her betyr firma 1 velges. Og det kan dere gjerne skrive på her nede hvis dere vil. Her kan dere gjerne skrive dette som et eksempel. Og her, toeren, at dette firmaet bruker 2 dager på levering. Bruker 2 dager på levering. Så en simultan samtidig sannsynlighet er at x'en lik 1 samtidig som at y'en lik 2 er en og sannsynlighet. Forrige gang så begynte vi på et eksempel, så vi skal bare rekapitulere før vi skal fullføre det eksempelet. Nemlig at firma 1 er interessert i, og nå er jeg på side 133. Eksempel. Side 133 i kompendiet. Firma 1 er mest interessert i at kundene kjøper produkter hos dem, uansett hvor lang tid firma 1 bruker på å levere produktet. Derfor kan firma 1 spørre spørsmålet, sånn som det står på prosjektøren. Hva er sannsynligheten for at kundene velger å kjøpe produktet hos firma 1? Uansett hvor lang leveringstid de bruker. Så det vi skal finne, det er p av x lik 1. Det er det vi skal finne. Og uansett hvor lang tid den bruker, da ser vi her at p av x lik 1, det er det samme som p av 1, y. Det å summere ut y betyr egentlig på godt norsk det som står i parentes der, uansett hvor lang tid firma 1 bruker på leveringstida. Det her betyr uansett hvor lang tid vi bruker på firma 1, eller vi da, skriver bare, med det som mener firma 1, bruker på leveringen. En av dere som husker hva slags annet ord vi brukte på det her forrige gang, skrev vi opp noe der. Summere over y, stemmer det? Kan vi også bruke. Vi kan også bruke summere ut y. For her ser vi skal summere over alle y, så det er uavhengig av y, dette her. Vi skal summere over alle y, så vi ser at venstresiden, den er bare x-avhengig. Og det er faktisk også høyre siden, for vi kan se på det her som at
Y skal summeres ut, eller alternativt sagt, Y skal summeres bort, om vi vil. Men det som mener vi skal summere over alle mulige Y. Summerer over Y, og det leveringstid. Leveringstid. Y har her tre leveringsdager, slik at vi kunne ha skrevet, hvis vi vil, summe Y lik 0 til 2. Så det ser vi at det 0, 0 der, og så 1 og 3, nei, og 2. Og da kan vi bruke tabellen som oppgitt i oppgaven. Den ser sånn ut. Da skal vi summere når x'en lik 1. Bare det som interessant for firma 1. Og det blir 0,1 pluss 0,1 pluss 0,3. Og det blir 0,5. Dette her, når vi summerer over y, og står igjen bare med n variabel, det kalles marginal sannsynlighetsfordeling. Marginal sannsynlighetsfordeling. Jeg regner med at dette blir litt mer synlig når tavla tørker. Så det på en måte hele den tingen her. Så den blå her, når vi summerer over den ene av de to variablene, så står vi igjen med en endimensjonal, om du vil, sannsynlighetsfordeling. Og den sannsynlighetsfordelingen, kaller vi marginal sannsynlighetsfordeling. Og tilsvarende for den blå blir akkurat det samme. For den blå firma, eller firma nummer to, de selvfølgelig mest interessert i seg selv, og de vil da spørre spørsmålet, hva sannsynligheten for at kundene velger produktet hos firma 2, uansett hvor lang leveringstid de bruker? Og da det akkurat det samme, bare at da blir det toere overalt. Da blir det ikke enere overalt, men det blir toere overalt. Så det betyr er at hvis vi tar den der, to der, så blir det to der, to der, to der, og så får vi faktisk det samme da, fordi at de deler, men det tilfeldigheter da. Fordi at de deler markedet broderlig mellom seg, men det litt tilfeldighet at det ble akkurat 50-50 da. Så hvis vi går på side 134, så kan vi snu på dette her.
och spör på en måte det om ikke det inverse spørsmålet, så det omvendte spørsmålet eller speilvendte spørsmålet om du vil. Begge firmaene interessert i å finne hvor viktig leveringstiden for kundene. Derfor ønsker de svar på spørsmålet. Hva sannsynligheten for at kundene kjøper produktet uansett hvor produktet kjøpes? Dersom leveringstiden 0 dager, 1 dag eller 2 dager. Så la oss se på det her. La oss finne P av Y lik 0. Og så gjør vi det samme som før. Det samme som et eller annet her. P av X, Y. X, Y lik 0, da blir det. Og hva det som skal stå her? Hva det vi skal summere over? Ja, det stemmer. Det X som blir sagt i salen her vi skal summere over. Og så vi skal summere over X. Og X kan ha to mulige verdier. Firma 1 eller firma 2. Og da får vi P av 1, 0 pluss P av 2, 0. Og da kan vi se i tabellen vår og finne ut hva de verdiene er. Så alt liksom står veldig mye i den tabellen her. Og da ser vi det at 1, 0, da er x'en lik 1 og y'en lik 0. Så da har vi der, det er 0,1. Pluss 2, 0. Og da er altså det første her er x'en og andre er y. Så når x'en er 2 og y'en er 0, så er det der 0,2. Hvis vi skal forstå og tolke dette her, og prøve å skrive dette her på godt norsk, hva vil dere gjort da? Altså, ideen og prinsippet er generelt, og dette skal vi gjøre veldig mye på, vi gjorde vi veldig mye på øving 2, og det skal vi gjøre mer. Det å starte her og se hvordan variablene er definert. Og variablene den er definert på den måten her. Så er det noen som har lyst til å prøve seg, hva betyr dette her på godt norsk? P for sannsynlighet. Sannsynligheten for? At levering skjer i løpet av samme dag. Ja, det et godt forslag. Sannsynligheten for at levering skjer på samme dag. Det helt riktig. Man er vel ha lagt på. Det helt rett, så det blir sagt. Sannsynligheten for at levering skjer samme dag, og det rett. Men jeg vil ha lagt, slengt på en ekstra kommentar. Uansett hvordan firma som velges. Så P av Y lik 0 er lik. Og dette er den generelle metoden å gjøre dette på. Sannsynligheten for. P for probability. Sannsynligheten for. Ok, da har vi kommet så langt. For y lik 0, og hva betyr det? For y er definert der. Ja. Så, man, da har jeg vel stokket litt om på rekkefølgen her, slik at norsken skal bli god. Så jeg vil bare skrive det at her er sannsynligheten for at kundene velger å kjøpe produktet. Når leveringstiden er 0 dager. Så her er det sånn at for å få norsken god, så må vi stokke litt om på rekkefølgen på ting. Og det er sånn vi innser ved å prøve å feile litt. Så jeg vil ha skrevet det her. Og jeg tror ikke det her står da, i kompendiet. Akkurat den tolkningen her. Så hvis vi vil, så kan vi gjerne skyte det inn her. Får vi plass til det her oppe på side 134.
Er det litt plass her, så kan vi skyte det inn her et sted. På side 134 kan vi skrive det her. P av y lik 0, det er sannsynligheten for at kundene kjøper produktet. Kundene kjøper produktet når leveringstiden er ringstiden er 0 dager. Og da har jeg vel gjort akkurat sånn som du sier, det vil si samme dag. Det synes jeg er greit å si, 0 dager, det vil si samme dag. Så siden det ikke står i kompendiet som sagt, så skyter gjerne inn her på side 134. Og vi ser liksom måten vi bygger det her opp på, P for probability, det er den tingen her. Så da har vi alltid en god start da. P er sannsynligheten for noe. Og da har jeg lyst til at dere skal prøve å tolke dere selv å tolke den nederste der. Jeg tror vi bare tar den på prosjektøren. P av y lik 2. Så hvis y er lik 2, så blir det 2 der. Og så blir det 2 der. 2 der. 2 der. Og da blir det her litt andre tall da. Da blir det her 0,3 pluss 0,2 som er lik 0,5. Det uttrykket her, hvordan vil dere tolke dette med egne ord? P av y lik 2. Alltid en god start er sannsynligheten for. Og så er det lurt å gå tilbake og se hva er de stokastiske variablene definert som. Jo, y lik 0 betyr at det er levering samme dag. De bruker 0 dager, eller i tilfellet her da, så bruker de 2 dager på levering. Så da, når det er y lik 2 her da, så blir det sannsynligheten for at kundene kjøper produktet når leveringstiden er 2 dager. La oss samle gjør en oppsummering av tabellen, sånn som vist her nå. Og her er det en ekstremt viktig ting. Vi antok at det er bare 2 firmaer i byen. Det var antakelsen. Slik at hvis noen kunder overhovedet skal kjøpe dette her, så må de kjøpe det enten i firma 1 eller i firma 2. Det er 100% sikkert. Det var på en måte begrensning av oppgaven vår, for jeg har sett på det, den ene byen har bare 2 firma og ingenting annet, og det er hele verdensbildet. Så hva er da sannsynligheten for at ett av firmaen, at kundene kommer til ett av firmaen? Det bør være 100%. For de kommer til ett av firmaene uansett, for de har ikke alternativ. De har bare 2 alternativ. Så det at de kommer til ett av firmaene, det må være 100%. La oss se om det stemmer. Hva er sannsynligheten for at
Kunden kommer til firma 1 uansett hva leveringstiden er. Det er 50%, det er helt rett. Hva er sannsynligheten for at kundene kommer til firma 2 uansett hvor lang leveringstiden er? Det er også 50%. Hva er den summen her? Den er 1. Og det kan dere gjerne skrive om dere vil, så at ring rundt disse her er lik 1. Som betyr, og det kan vi skrive ned, det er 100% sikkert at kundene kommer til ett av firmaene på grunn av de antagelsene vi hadde i oppgaven, og det skal vi se nå. Dette er ekstremt viktig for å kunne forstå verdensbildet, skal jeg si. Så la oss se på dette her. Der ligger antagelsen. Se på den setningen her, der setningen som er øverst på side 132, stemmer det? 132, ja. I en by er det to firmaer som leverer samme produkt. Det er kun disse firmaene som leverer produktene i denne byen. Se på den blå setningen der. Det er kun disse to firmaene som leverer produktet i denne byen. Så hvis de skal ha produktet, så må de komme til en av de to. De har ikke andre valg. Så skal de ha produktet, så det er helt sikkert, 100% sikkert, sannsynlighet 1, at de kommer til ett av firmaene. Så den tilsynelatende, uskyldige setningen her, er grunnen til at summen av disse to her er like 1. Så satt en ring rundt disse der, på side 134, og satt at de er like 1, og så satt gjerne en stor pil, opp til antagelsen på side 132. Eller referer til side 132. Så la meg bare skrive her. Antagelse var. Og da skriver vi opp her. Det er kun disse to firmaene som leverer produktene i denne byen. Det er kun firma 1 og 2 som leverer produktene i denne byen. Og det jeg skriver nå, kan dere gjerne skrive her, pluss litt her, på siden 134, hvis dere får plass til det. Her håper vi greier å skvise det inn. Det er kun firma 1 og 2 som leverer produktene i denne byen, som betyr at dersom en kunde skal ha produktet, så er de nødt til å fare til en av de to firmaene. Det betyr at dersom en kunde skal ha produktet, så har de ikke annet valg enn å velge dem to. Det er ikke andre som selger det. Så må kunden komme, eller kjøpe hos ett av disse firmaene. Ett av disse firmaene. Og det betyr igjen at summe
P av x lik x, når x lik 1 til 2, som lik. P av x lik 1 pluss P av x lik 2 lik 0,5 pluss 0,5, som lik 1. Kjøper dere den? Per antagelse i oppgaven. Det er kun firma 1 og 2 som leverer produkter i denne byen. Så du, hvis du skal ha det produktet, så må du fære til et av de firmaene. Det er 100% sikkert. For det er ikke andre som selger dette. Med andre ord, sannsynligheten for at de skal velge et av firmaene, helt uavhengig av leveringstid, det har ikke noe med dette å gjøre, så vi har summert ut y-variabelen, og står igjen bare med de marginale sannsynlighetene, og summen over de marginale sannsynlighetene, altså summen over at, det er, at kunden kommer enten til firma 1 eller firma 2, er 100% sikkert på grunn av denne antakelsen. La oss se på y-en helt nederst der. Og se på de marginale sannsynlighetene over y. Nå må forstørre denne opp litt. Hva er summen av disse tre marginale sannsynlighetene her? Disse tre? Det er én. Er det tilfelligheter? Nei, det er ikke tilfelligheter. Hva er forklaringen på at det må være sånn? Ja, det er riktig, og det som ble sagt er det at de kan gjenta det som ble sagt her nå, er det at de leverer 0, 1 eller 2 dager. La meg illustrere samme argumentet en gang til, men for y. Og da går vi tilbake igjen til oppgaven. Nemlig, og her ligger egentlig svaret igjen i oppgaveteksten, nemlig at gitt at de kjøper et produkt, så er det sånn at leveringstida er enten 0 dager, 1 dager eller 2 dager. Det er jo det vi antok per antagelse. Så det at leveringstida enten er 0 dager, eller 1 dag, eller 2 dager, det er 100% sikkert. For det var den på en måte begrensningen vi hadde i oppgaven. Vi ser kun på de to firmaene her, de har egentlig bare tre leveringsmuligheter, 0, 1 eller 2. Så det er 100% sikkert at de leverer med leveringstid som er en av de tre alternativene. Så denne uskyldige tingen her, og den uskyldige antakelsen her oppe, den faktisk forplanter seg helt ned hit nå, som gjør at summen av de marginale sannsynlighetene er 100%, eller 1. Slik at da har jeg lyst til å ta en definisjon. Helt på slutten av timen, en definisjon av simultan fordeling. For nå har vi liksom forstått litt hva det er, håper jeg, ved hjelp av eksempel. Og så gjør vi bare den formelle definisjonen.
Og som jeg har sagt dere før, en definisjon, krever den et bevis eller gjør den det ikke? En definisjon, den krever ikke noe bevis. Det er bare en definisjon, det er det vi har blitt enige om. Hva er det som krever bevis da? Ja, en læresetning. Det er helt rett. I matematikken, så på engelsk, så bruker vi også å si teorem. Og kanskje et godt norsk ord på det er læresetning. Men her bruker vi det norske versjonen, og da sier vi læresetning. La oss da start definere det her. Definisjon. Og nå er jeg på side 135 i kompendiet. La x og y være stokastiske variabler. La x og y være stokkvar. Med simultan sannsynlighet fordeling menes. Simultan sannsynlighetsfordeling. Så mener vi P av X og Y er lik P av X lik X og Y lik Y. Vi har lyst å sette en pil fra det ordet her og ned til et eller annet på denne definisjonen. Hva foreslår dere at de setter pilen min ned på? Ja, og ble det sagt fra salen, og det er jeg fantastisk enig. Så jeg har lyst til å gjøre sånn. Simultan, eller samtidig om du vil. Samtidig sannsynlighetsfordeling er faktisk en og sannsynlighetsfordeling. Og vi snakker også om og sannsynligheter i forbindelse med begivenheter A og B. Men hva er det vi snakker om her da? Er det begivenheter vi snakker om her, eller er det noe annet vi snakker om? Hva er det vi snakker om her? Hva er forskjellen på og sannsynlighet i forbindelse med begivenheter, og den og sannsynligheten vi snakker om her. Det er helt rett, og det vil jeg si høyt, som alle hører det. Dette her er stokastiske variabler, og sannsynlighet mellom stokastiske variabler. Det vi så på i kapittel 2, 3 og 4, i hvert fall 4, var og sannsynligheten mellom begivenheter, mens her er stokastiske variabler. La meg si det som en kommentar, og det her står ikke eksplisitt i kompendiet, så vi kan skrive det bare to bittesmå kommentarer. Vi får det øverst på side 135, der er det plass. Øverst på side 135, kommentar, side 135. Kommentar 1. Husk å skille mellom 1, 2. Hva vil dere skrive på 1? Ja, la oss starte med det som var først da i kompendiet vårt. Hva var det vi så på først i kapittel 2 og 4 i hvert fall? Bra, det er begivenheter. Begivenheter. Og så skriver vi her kapp 2 og 4, var det ikke det i hvert fall? Stemmer det? I tur kapittel 2 og 4 dreier det seg om begivenheter. Addisjonssetninger, multiplikasjonssetninger, total sannsynlighet, Venn-diagram. Og hva foreslår dere at vi skriver her på kommentar nummer 2, øverst på side 135. Ja, stokastiske variabler.
Stokmar, og da skriver vi kapittel 5 og 6, tror jeg faktisk. Kap 5 og 6. Skal vi ta oss en pause?